Hei, dette er Alexander fra smartegadgets.no. Nå skal vi gå gjennom hvordan vi reparerer en knust iPhone 5S-skjerm. Skjermverktøy kan du få hos smartegadgets.no, og link til dette står under i infofeltet. Det første vi må tenke på, det er at vi må ha kontroll på skruene. Da anbefaler jeg virkelig at dere lager dere en oversikt over hvor de ulike skruene skal, eller at dere printer ut den skruoversikten som jeg har lagt ved. Det første vi gjør, det er å ta ut SIM-kortholderen med den lille nålen da, som følger med i verktøyet. Så skrur vi ut de to nederste skruene, og bruker pentalobeskrujerne på dette. Det er det skrujerne som ser ut som en stjerne. Så skal vi ta frontglasset, og her har vi to alternativ. Enten så bruker vi sugekoppen. Hvis ikke den får tag, og som oftest er det på grunn av at skjermen er så knust, sånn som jeg hadde her, da er vi nødt til å bruke en kniv og prøve å lirke skjermen fra hverandre. En veldig skarpe kniv er nødt til å bruke nå. Når skjermen er litt lirket opp, så kan du bruke lirkeverktøyet og lirke den litt opp sånn som jeg gjør her. Veldig viktig at dere gjør det akkurat på den måten her, at dere tar opp skjermen ned med home-knappen, for her, som du kan se, er det en liten kabel, og den kabelen der, hvis den rygger, så virker ikke home-knappen din. Så lirker vi ut den lille metallbiten sitt her, bare være litt tålmodig, og ta den litt fra siden. Så funker det til slutt. Så skal vi ta av et skjold som sitter oppe i høyre hjørne på telefonen, og da bruker vi Phillips-skrujerne. Der er det også 4 skruer, og når vi har tatt av de 4 skruene der, så kommer det til å være 3 kabler der. Vi bruker lirkeverktøyet til å ta av. Når disse her er av, så du kan se, så løfter vi av skjermen. Finner frem den nye skjermen. Det vi skal gjøre da skal vi flytte de gamle delene over på den nye skjermen. Det vi gjør da, det er at vi tar og skrur av et lite skjold som står over ear-speakeren. Der er det 3 skruer. Skrur av de, og så lirker vi forsiktig av den ear-speakeren som ligger under der, sammen med dette skjoldet her da. Så du kan se jeg gjør her. Viktig ikke å ta for hardt i, men prøver bare å lirke den litt sånn av. Nå skal vi fjerne kamerakabelen, og her er det viktig å være veldig forsiktig. Den delen som du kan se jeg tar her er veldig ømfintlig, og jeg anbefaler faktisk at du bruker en hårfunner opp på denne her, for det er litt lim under der, og hvis du bruker hårfunner og varmer det opp, så er det mye enklere å få det av. Men det går an å gjøre det på den måten som jeg gjør det, bare at det er faktisk litt uforsiktig, og hvis du ikke har gjort dette før, så anbefaler jeg virkelig at du bruker varme. Hårfunner eller et varmeapparat. Vær også forsiktig her når du drar av resten av kabelen. Den er ganske godt festet. Vær forsiktig, så går det fint. Så fjerner vi hjem-knappen. Eller det er vel blitt en fingersensor nå. Skrur vi av den skruen som jeg så skrur her, og den henger gjerne fast i den kabelen der. Det kan jeg bare gjøre. De 2 andre kan du bare fjerne.
Så løfter vi vekk det metalldekselet som var over der, og så bare popper vi forsiktig av disse kablene her. Så dytter vi bare bak på telefonen og løfter fingersensoren av telefonen. Det neste vi gjør da, det er at vi skal skru av det store skjoldet. Der er det 4 skruer som skal av. Så når vi skal skru på de nye delene her nå, så kan det være en fordel at magneten virker. Og hvis ikke magneten virker på skruerne, så kan du ta airspeakeren og gni den litt an i skruerne, så blir skruerne magnetisk. Så fjerner man emballasjen på den nye skjermen. Første vi gjør, det er å sette på det store skjoldet vi nettopp skrudd av, med tilhørende 4 skruer. Så skal vi sette på plass kammerkabelen, og her er det en gummidel, så du kan se her, som sitter på den nye skjermen, men det kan være at du må bytte den over for den gamle skjermen, dersom ikke denne kabelen her passer ned i. Det er uansett ikke vanskelig, det er bare til å lirke den ut og ta ut den gamle gummidelen og sette den på plass i den nye skjermen. Så setter vi på plass høyttaleren, eller airspeakeren, ørehøyttaleren, er det det kalles? Sørg for at denne kabelen her bak er skikkelig på plass, sånn at airspeakeren connecter med den. Så setter vi opp på skjoldet. Og skru på plass de tilhørende skruene. Når det er gjort, så skal vi sette på plass igjen hjemknappen. Fingersensoren. Viktig å være forsiktig her. Dytte den ned på der, sånn som jeg gjorde der. Og så setter vi plass denne kabelen her, lirker den på plass, sånn som jeg gjør her nå. Bøyer den litt rundt. Før vi setter på plass noen som helst skruer, så setter vi på metallskjoldet. Feste først det. Og på den siste skruen vi skal skru på plass, så er det den skruen sitter allerede fast i den kabelen. Så den er det bare til å bøye over og skru på plass.
så er det en mikroskopisk liten del også der, som er litt avhengig av at den står på plass skikkelig også. Du kan se her det jeg gjør da, at jeg bruker lirkeverktøy og holder den på plass der sånn, mens jeg skrur ned i skruen. Jeg vet ikke hvor stor konsekvenser det har hvis den står skjevt, men jeg liker å skru det på plass på samme måte som det var i utgangspunktet. Så da anbefaler jeg deg virkelig at du gjør det samme. Så skal vi sette på plass skjermen igjen, og der er det altså 3 kabler som skal festes. I tillegg til det så er det et skjold som skal settes på plass, og i tillegg så er det 4 skruer som skal skrus over disse kablene, og sånn at skjoldet festes. Så skal vi koble sammen den lille kabelen som hører til fingeravleseren. Den er litt skibet, for å være helt ærlig. Så det er bare viktig å ha litt god samvittighet, sier jeg. Litt god tålmodighet, heter det vel. Passe på at du holder skjermen litt langt ned mot chassis, sånn at ikke kabelen ryker mens du prøver å presse den ned i. Veldig ømfintlig kabel, og jeg skjønner egentlig ikke hvorfor de har bygd den på den måten her, for at det gir deg en veldig stor sannsynlighet, i alle fall hvis du ikke har gjort dette så mange ganger, for at du må kjøpe en ny fingeravleser også, og det kan plutselig bli en dyrere affære i tillegg. Så, ja. Vær forsiktig, ta deg god tid, lag deg gjerne en ekstra kopp kaffe, så går det til slutt. Når det er gjort, så er det siste vi gjør, det er å sette på plass den lille metalldelen. Det er litt kjipt det også, men ingenting er vel umulig. Så det er bare sørg for at du setter den på riktig vei. Og når den sitter på plass der, sånn som jeg har det omtrent nå, så er det bare å dytte den ned i. Bare dytt og dytt og dytt, og til slutt så kommer han, oi, der ja. Til slutt så kommer han til å sitte sånn som han skal sitte, sånn som jeg får til her nå. Det neste vi gjør da, det er å koble sammen skjermen. Begynner på toppen, og så dytter man forsiktig på plass, passer på at vi ikke trykker for hardt, for da kan skjermen sprikke. Når det er gjort, så skrur vi på plass de 2 nederste skruene, og setter inn SIM-kortholderen, og da bruker vi pentalobe-skrujerne. Når dette er gjort, så kan vi skru på telefonen. Der fungerer den, og hjemknappen fungerer i tillegg. Nå har du fikset telefonen din, og det sitter på en ny skjerm. Den er like ømfintlig som den gamle, og derfor anbefaler jeg virkelig at du får tak i en iPhone-lommebok som beskytter telefonen din. Hvis du bruker kode lommebok i handlekurven på smartegadgets.no, så vil du motta 25% på en sånn lommebok. Denne lommeboken er veldig grei. Han beskytter telefonen. Han har magnetslukker, så du kan se her. Det er veldig slitsterkt material på han, og i tillegg så har han plass til 6-8 kort. Han står ikke i veien fra kamera, og i tillegg til dette så er alle porter tilgjengelig. Altså, bestill på smartegadgets.no, og bruk kode lommebok i handlekurven, og motta 25% rabatt på en sånn lommebok.
Da vil jeg bare si takk for at du valgte oss, og setter ekstremt stor pris på likes på YouTube her. Og ja, takk skal du ha.